domani va bare plassere seg under joggen, gjøre seg klar. Jan Inge, 320 kilo jogg. Og da vil Jan Inge understøve lengst fra publikum og Lloyd Haaland nærmest. Ja, og det Jan Inge som... Kom igjen, Jan Inge! Helt inn! Helt inn! Helt inn! Kom igjen! Kom igjen! Helt inn! Herlig! Kom igjen! Bra jobba! Så her må Jan Inge slå i ring for å komme seg opp på plass. Her utover er klare. Stiller opp i posisjon. Kom igjen, Jan Inge! Kom igjen, Jan Inge! Tøff nå! Klar, ferdig, løft! Kom igjen, løft, Jan Inge! Jeg har det! Kom igjen, kom igjen! Ja! Ja. Og det én på ring, det to på ring, det én på Jan Inge, vel? Det tre på ring, Henry! Kom igjen, Jan Inge! Kom igjen, Jan Inge! Fire på ring, Henry, det var imponerende. 220 kilo, som sagt. Kom igjen! Fire repetisjoner. Jan Inge har sin andre der. Kom igjen, Inge! Fem på ring. Kom igjen! Seks på ring. Det er syv på ring. Det er to igjen til å attackere Svein Eriksen. Åtte. Skal nok være til, da. Kom igjen, Inge! Kom igjen, Inge! Kom igjen! Ja, og han er på den nye der.